det som er litt gøy med det, jo at det ting som vi begge har et nært forhold til, ja. Men det første gang vi får gjøre sammen. Det helt riktig. Det første gang Christian og jeg spiller sammen. Men det var en match fra starten av. Det er jo mye musikk her som, som betyr mye for meg, og som, som har vært nært på meg i ulike deler av livet. Men det er mye mulig at jeg gleder meg mest til Richard Strauss. Ja. Fordi det er, bare i det jeg starter på den syklusen, så er det noe som, det er nesten som om det er noe som skrus på inni meg. Mm. Som om det bare responderer umiddelbart med noe som jeg har inni meg.